Det skjer i et intervju med Sport Express. 43 russere nå diskvalifisert fra Sotsji-lekene og utestengt fra alle fremtidige OL. Mens en rekke russiske idrettsutøvere og ledere, med støtte av politikerne, har stemplet varsleren Grigorij Rodtsjenkov som en forræder og gitt ham skylden for det som nå skjer, ser Ivan Skobrev annerledes på det. Jeg tror ikke alt fiksjoner og fantasier fra Grigorij Rodtsjenkov. Les også, den russiske avhopperen til VG, systematisk doping i langrenn og skiskyting. Du tror ikke på konspirasjonsteorien mot Russland, spør avisen. Selvfølgelig ikke. Det skjedde noe ekstraordinært i Sotsji, og det har russiske myndigheter allerede innrømmet. Og hvis alt hadde vært sant fra vår side, så hadde ikke en rekke ledere måttet gå av. Så hvorfor bedra oss selv, spør skøyteløperen, og syns saken vanskelig. Skobrev ønsker samtidig ikke å skylde på russiske idrettsledere. Jeg, som andre, kjenner ikke det totale bildet. Men jeg vil gjerne forstå det og skjønne hva som skjedde. Jeg har mange spørsmål, men jeg vet ikke hvem jeg skal adressere dem til. IOC? Den russiske OL-komiteen? Les også, Russland kastet ut av OL. Ifølge Rodtsjenkov hadde Russland et systematisk dopingopplegg frem mot Sotsji-OL. Under selve lekene ble dopingprøver byttet ut med tidligere avgitte, rene prøver, ifølge varsler 1. Jeg har aldri levert noen slik ren urinprøve, hevder Skobrev, som sier at han også ble testet av internasjonale dopingkontrollører rett før OL. Skøytestjernen sier at han har mange spørsmål. Hvordan kunne noen prøver ha feil DNA? Hvorfor det mye salt i noen prøver? Hvorfor det skrapemerker på prøveflaskene? Hvor kom dette fra? Hvem har skylden? Les også, Bjørgen om dopingsakene, mister gleden. Jeg gjentar, det virker for meg som om noe skjedde i Sotsji. Men i den utstrekning. Rodtsjenkovs anklager mot 80-90 idrettsfolk ikke bare grunnløst, men absurd og latterlig, mener Skobrev i intervjuet med Sport Express. 46 saker nå behandlet basert på opplysningene i McLaren-rapporten. 43 av utøverne kjent skyldig. Diskvalifisert fra Sotsji-OL og utestengt fra fremtidige OL. De fleste av dem har anket straffen til CAS, voldgiftsretten for idretten. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.